Dampbøying av eikeribber. Hei, jeg restaurerer en knarr treseilbåt fra 1950, og denne episoden skal handle om dampbøying av eikeribber. Dampbøying er i grunnen ikke så veldig komplisert. Det handler om å varme opp ligninet i treverket, det som er limet og holder det hardt. Varme det opp sånn at det blir bøyelig, og da kan du bøye treverket, og når det blir kaldt igjen så holder det formen. Det vil si nesten, det går litt tilbake, så du må ha litt overbøy på jiggen. En ting som er viktig å huske på er at fibrene i treverket må gå rett fram. Hvis du får det som kalles AV, det at fibrene går ut og på skrå ut av emnet, så er det stor sjanse for at det brekker. Og når det gjelder hvor lenge det skal være oppvarmet, så er det vel en regel at det skal være inne i dampkassa 1 time per tomme tykkelse. Og de emnene jeg skal bruke, de er 20 mm, så da blir det inne i kassa litt i underkant av 1 time da. Jeg bruker en stor gammel kaffekjele med en propanbrenner under, og så har jeg en vannkoker stående ved siden, klar til å etterfylle vann så ikke det skal gå tomt. Dette er en jobb jeg egentlig var ferdig med for mange år siden, og jeg har gjort flere dampbøyingsjobber etter det, blant annet å bøye hele kjølestokken. Ny kjølestokk i full tykkelse over en jigg. Det er vel egentlig ikke noe jeg vil anbefale folk å gjøre. Bedre å laminere. Men det her skulle handle om ribber. Jeg har laget over 60 av de, men det var 2 som står igjen, og det er de som skal være under røstjerna. Og grunnen til at jeg ventet med det, var at jeg visste at jeg måtte flytte masta litt fram, men jeg var ikke helt sikker på hvor, men det har jeg funnet ut nå. Så da var det bare å finne fram den gamle dampkassa og knekke i gang. Så jeg har laget en jigg på sånn midlertidig arbeidsbord jeg har her. Den trenger ikke være så stor, for det er bare 2 ribber som skal bøyes. Og når de er bøyd, så slår jeg inn en kile i hver ende for å få en bue på de andre veien også, sånn at de lettere følger kurvene i båten. Da blir det litt mindre justering med høvelen etterpå. Og etter at ribbene er skrudd på plass, så er det røstjerna. Jeg brukte 5 ganger 30 mm syrefast flatstål. Det var ganske lett å bøye til, så jeg angrer på at jeg ikke brukte 6 mm, for det hadde gått helt fint. Og jeg må si at det å bore 68 mm høl, det var ny rekord kjedelig. Så røstjerna, de trer jeg i sin helhet fra den ene siden over den andre. De er ikke kappet på midten. Røstjernet går i full lengde fra den ene siden over den andre siden, og er boltet i kjølestokken. Da blir kreftene fra vanta godt fordelt. Det er mindre sjanse for at røstjerna drar bordgangene åpne, så du får lekkasje når du seiler. Til slutt så er det bare å proppe skruhøla fra utsiden. Så var den jobben gjort. Takk for at du så på. Det går vel an å se. Hvis du har sett på noen av de videoene mine tidligere, så ser jeg at her har det jo skjedd ting. Jeg ligger rett og slett litt etter når det gjelder å lage YouTube-videoer. Jeg har bare oppdatert Facebook, Seilbåten Vannskrekk og Instagram-kontoen. Så jeg skal prøve å lage en serie nå, hvor jeg tar igjen det som ikke er lagt ut av. Vi ses!